Det var du. Få se. Den er du. Nei! Få se, få se. Nå fant jeg deg. Hei! Oi. Hei, gutten. Ser jeg rar ut med den rare dingsen foran trene? Åh! Ikke ta ledningen min. Det er bomb. Det må jo lukke kosa lekk før den, da. Da har de gjort her til å begynne sånn, da. Kosa? Det er bare å lukke i deg. Ja, akkurat, ja. Fast en bolt her. Ja, takk. Ja, takk. Møk, så hei. Litt nyere og ser av veldig skitt her som barbering uten barbereblad. Vi ser oss nye kvinn, det er ikke noe mye av mellom. Det er ikke følelsen av å ha tid til å ha. Det blir jo greit å se på. Jeg rekker til å fokusere på den en gang, vet du. Får ut å fokusere, rekker til å reagere. Bare skjer når du kviler. Tape end.